Det vår, og billedkunstner Per Fronth jobber seg frem mot en ny utstilling. Det tre år siden han flyttet fra verdensmetropolen New York og hjem igjen til Norge. Nå bor og jobber han I hjembyen Kristiansand. Men bildene I den nye utstillingen, som har fått navnet Carbon Compositions, skal likevel først stilles ut I New York. Som fotograf så jo jeg på mange måter lønnet av lys. Lyset lever av. Det jo et privilegium. Fordi jeg trenger bare stå opp om morgenen, så det jagge lys der. Fronth har hatt flere store utstillinger I New York tidligere. I tillegg bildene hans å finne på veggen på steder som Ekeberg-restauranten I Oslo, Museum of Modern Art I Japan, MGM Grand Hotel I Las Vegas og hos artisten Sting og hans kone Trudy Styler I New York. Og det lukter litt turpentinus her. Per Fronth har utviklet en mixed media teknikk hvor han overfører foto på lerret og etterpå maler oppå bildet. Ja, nå har assistent Magne lagt opp bildet for meg. Og så nå begynner jeg å rett og slett ta bort malingen som vi har lagt på. Dette en prosess som går gjennom veldig mange generasjoner, og på mange måter så kan du si at jeg bryter ned bildet hele veien. Og hvis jeg heldig, så kommer jeg ut på andre siden. Det ikke alltid jeg heldig. Jeg skal på en måte fremkalle de. Alt jeg gjør jo fotografi. Så jeg fjerner og legger til, men I dette tilfellet så fjerner jeg da oljemalingen. Og prøver å få fram fotografiet som ligger bak. Det jo på mange måter en form for hybridkunst. Dette fotografi? Det maleri? Selvfølgelig. Det ingen av delene lenger. Og det heller ikke viktig. Det søker å stå på egne bein. Men det gjør det jo lagelig til for hugg da. For vi mennesker liker jo å sette ting I båser. Man prater om maleriet dødt og maleriet står opp igjen omtrent som en Jesus innenfor kunstverdens språk, da. Det jo bare tull. Det eneste som dør I maleriet kunstnerens sjel. Så her forsøker jeg bare å få fram formen, da. Som I og for seg ser ganske lett ut å gjøre, men det totalbildet. For jeg har fotografert henne først, så jeg jobbet med skisseblokk og på computeren og skrudde sammen til et slags tvillingpar som går med disse to lyktene. Og når det gjort, så jeg printet ut på en stor plotter, kan du si. En printer som folk har hjemme, bortsett fra den ganske stor. Og da bestiller jeg lærret fra USA, som jeg jobber med, som helt spesielt, som fungerer for meg, fordi at med de remediene jeg bruker, så har jeg funnet ut at da stemmer formspråket med intensjonen min. Altså, jeg greier å få til det jeg ønsker. Så på mange måter dette bare feik. Men det ikke feik I den forstand. Det veldig ekte Per Fronth-arbeid. Carbon Compositions blir Fronths fjerde utstilling ved Dillon Gallery I New York. Han har et godt forhold til galleriet, og mens han jobber med bildene til utstillingen, holder han jevnlig kontakt med dem via webkamera. Ok, are you on? Yes, I can. Yes, I see you, fine. I see you looking very. Okay, let me do a tap dance. Hey, I just wanted to show you some of the works for the show. And here it is, Mags, Magne. You're gonna see the size. Bare gå litt til siden. So you see the size? Yeah.
And then we have this one here. I'm moving back a bit. That's cute. So that's it. And these I will send in about 2 weeks to you. Okay? So that's bye-bye. Alle tror at disse bildene bare er så søte og vakre, men de handler jo egentlig om en form for overflod, altså. Den serien begynte på USA. 100 years of complete boredom heter den. Det er en sånn fingergefyl her som det er kun en som kan bestemme om det stemmer, og det er meg. Så jeg føler vel at noen ganger så har jeg lavet noen bilder som jeg bare snur og går hjem igjen, for det gikk ikke. Jeg greier faktisk å glede meg veldig godt enda når det kommer en ung gutt eller jente eller et ungt par og skal kjøpe et bilde til 2-3000 kroner. Og det betyr mye for dem. Altså, jeg lar meg ikke noe mer imponere over at noen kommer og bruker 150.000. Det er faktisk sånn, og det lyver ikke. Men sannheten er jo at det koster penger å lave dette her. Det er dyrt, det er materialer fra andre siden av jordkloden som kommer inn med DHL her. Et par ganger i måneden som jeg kan jobbe med. Så jeg må jo ha mine penger tilbake, og jeg vil jo si at en suksessrik kunstner er jo en som kan leve av det. Som greier å leve av det, som får en krone mer enn det koster pluss mat. Da er det greit. Så er man heldig, og så hvis man jobber hardt, så får man resultater. Det viser seg om du jobber som gartner, eller i oljebransjen, eller i kunstverdenen. Det blir mye maling og en del terpentin, men det er også mye av Fronths arbeid som foregår foran dataskjermen. Her er bildet St. Matthews som jeg har lavd allerede som et stort maleri da, eller som et på lerret. Hver sommer så reiser jeg til Ny-Hellesund, utenfor Kristiansand. Og jeg tar alltid mye bilder der som på en måte danner råmateriale for det jeg driver med. Her er det en serie, det er en liten kulp på et sted som heter Kimboto. Hvor bølgene slår inn og barna leker seg, og så bruker jeg dette som råmateriale. Dette er tatt med et helt ordinært pocketkamera. Jeg bare kom forbi de leker og koser seg. Og jeg leter etter elementer som jeg kan sette sammen til det bildet. Her har jeg brukt det ene elementet av det bildet. Fjerner noe, henter inn. Skrur dette sammen. Og dette er da blitt til hovedbildet som heter Evolution of Melancholy, som jeg har lavet et lerretsverk av. På mange måter er det jo en slags filmscene, kan man si, hvor dette skjer over 20 minutter, og så setter jeg det sammen til ett bilde. Så barna som opplevde dette og jeg, har jo fått med oss dette, men det består jo da av på en måte 8, 9, 10 fotografier da. Så vil jeg ha fram koloristen i meg. Jeg har jo mange år jobbet veldig monokront, og nå prøver jeg å gjøre det litt mer poppa da, for å utfordre meg selv. Så for å fjerne det rent aktive tyngdefeltet som ligger her med den gutten som er på vei opp, ut mot de tre jentene, så legger jeg inn den gule til venstre, for å se om det kan funke. Så står det en gutt i sandaler her, alene, Mathias. Han følger med på alt det som skjer. Så på mange måter er jeg han, og han er meg. Han er jakthageren. Og da ender jeg opp med at dette føler jeg er det jeg kan trykke. Slik vil jeg ha det.
Front er på vei til Kristiansand grafiske verksted for å trykke litografier av hovedverket til utstillingen. Bildet har fått navnet Evolution of Melancholy og er bildet av barna ved Svaberget. På trykkeriet er de allerede i gang med prøvetrykk, og Front liker det han ser. Å, oh, yes. Yes, navnet. Så gøy da. Det var jo utrolig trøkkig. Da har vi det. Da er det bare å kjøre. På mange måter så er det fantastiske med denne pressa at den fungerer like bra i 2008 som man gjorde i 1896 når den ble lavd. For de fleste av disse trykkpressene, de ble smeltet om til kanoner i Første verdenskrig. Mens den her har jo da overlevd. I verkstedet mitt så kan jeg gå og lave bilder med Epson-printer. Altså det beste av det beste som mennesker greier å lave. Og det er fint nok det, men det her blir litt grovere da, det blir litt feil, det er mer håndarbeid, det er ikke perfekt. Og det synes jeg er bedre da. Det er interessant, den blå farven der. Det blir skal ta og sjekke, så er det noe rødt her. Det er litt rødt i det, men det går fint. Men det er veldig friskt. Altså, det er nesten så du kjenner tempen. Det er ikke akkurat, du ser jo at det er 16 grader i vannet der. Det er blitt september, og det er bare en måneds tid til utstillingen i New York åpner. Nå må de siste bildene sendes fra Kristiansand til galleriet. Ja, nå er jeg... Jeg må bare legge ut sånn. Det å sende bilder, det er faktisk alltid en litt egen opplevelse. For du har egentlig levd med dem i verkstedet i noen måneder. Og så... blir de på en måte litt personifisert i den forstand at det er de som skal ut på reise mens du blir igjen. Så det er jo litt rart. Hei! Front skal snart reise etter for å starte forberedelsene i galleriet. Og når bildene er vel av gårde, begynner han å tenke på hvordan mottagelsen av hovedverket blir. Hvis jeg skal gjøre noen tanker om det bildet, så er det jo en viss form for spenning knyttet til hva som kommer til å avstedkomme reaksjonen på det. Men det vet jeg ikke. Det er jo lavd her i Ny-Hellesund og produsert i verkstedet mitt og... skal møte et sofistikert publikum på Manhattan. Et sofistikert publikum som nå er under en viss økonomisk press. Så jeg forventer ikke så mye. Men jeg håper på en eller annen måte på en reaksjon da, som jeg vet ikke, for å være helt ærlig, så jeg synes bildet er bra. Så kan folk mene hva de vil egentlig. Jeg vet at bildet er bra. Men jeg er nysgjerrig. Jeg er forferdelig nysgjerrig. Forferdelig. Så er det oktober, og Front er tilbake i byen han selv bodde og arbeidet i mange år, og som han fortsatt føler seg hjemme i. Når man bor i denne byen, så blir man en New Yorker. Man bor lenge. Og det er det. Jeg vet ikke hvor tid det kommer, men jeg husker det var en gang i Norge hvor jeg plutselig satte meg der. Jeg skulle hjem, og da skulle jeg ikke... Da var det andre veien. Da var det fra Norge over hit. Det var en rar erkjennelse, at man merket at hjemme var faktisk her. Nå har jeg snudd det igjen, så nå er jeg hjem. Flekkerøya utenfor Kristiansand. Fin kontrast.
Jeg flyttet hit som 26-åring, og det var jo et bevisst valg. Si opp fast jobb i VG med godt betalt, og fri bil og fri ditt, og pass og reise verden rundt for å komme hit. For å forsøke å gjøre noe med mine egne ting. Ja, det var jeg ganske sikker på at jeg ville forsøke å ta sjansen. Når man er så heldig at man oppdager at man har en lidenskap, som for meg er fotografi, så er det... Det er ikke vanskelig valg å følge de. Å følge etter og prøve å se hva som kan bli av det. Endelig har dagen kommet. Utstillingen skal åpne i kveld, og nå må de siste forberedelsene på galleriet gjøres. Nå er det signert på forsiden, men jeg liker å ha titlene med. For fremtiden og folk... Jeg forsøker å finne ut hva jeg har bedrevet. Prosessen med dette bildet er ikke ferdig, fordi jeg kommer til å følge disse barna videre i livet. Helt sikker på at noen av de kommer til å dukke opp i mine arbeider igjen. Så for meg er dette bare en mellomstasjon, fordi de er solgt. De har funnet et nytt hjem. De skal til Mumbai i India. De kjøpte opp av en hedge fund manager der. En som har kjøpt bilder av meg før, og den samler da. Så det er det jeg vet om det, og det er for meg veldig flott. Det er gøy å tenke på at disse barna kaster seg ut i sjøen og skal gjøre det samme i et helt annet land og på et annet kontinent. Igjen så er det måten jeg jobber med foto og maleri på. Det er bare to jenter her, som er skrudd sammen til en komposisjon. Hvor de har lavd en gruppe, har de to veninner. Så for så vidt er det et godt eksempel på hva jeg laver av bilder. Da. Hvordan jeg tar flere forskjellige fotografier, setter de sammen i en ny setning og på en måte etablerer en ny virkelighet. Da. Som både er sann og ikke sann, og reell og ikke reell. Det er jo den friheten man har som historieforteller, eller billedkunstner, eller forfatter, eller hva man vil. Da. Jeg står her nå, så... Er det ganske rolig i dette galleriet, men det er det ikke på børsen 20 kvartaler lenger ned. For der er det et bikkjeslagsmål av en annen verden. Som følge av kreditkrisen i USA, som nå er blitt global. Så vi er en del av den globale økonomien, alle som en. Og det eneste jeg kan si er at her i dag så merker vi veldig godt at midler som kanskje tidligere var interessert i å bevege seg inn på kunstmarkedet, stopper helt opp. Det blir nok tøffere tider. Det er helt sikkert. Det er sikkert sunt, det. Sunt for alle. Man må bare skjerpe seg. Uansett så må jo noen være best å løpe 100 meter. Galleriet har begynt å fylle seg opp, og kunstneren selv kommer sent, men godt. There you go, he's here. Finally, thank God. You never know if Per's gonna come or not. We love his work. It's really good. This is an interesting show for you, I think. I've always felt his strongest suit was storytelling. Coming from his years of being a photojournalist. And this work shows it to me yet again, another example of him seeing something happening in daily life and capturing it, manipulating it. I think the work keeps evolving and getting more complicated, more interesting, the more he experiments with different techniques. One of the things I think I particularly like about his art is
pieces, whether it's children frolicking on the rocks in southern Norway, you can almost feel the playful aspect of it. It's been phenomenal to see the development of the art and how it's grown and how he's manipulated the medium to create such wonderful images. I mean, the process is amazing, and to see how he's just sort of worked with the light in terms of creating something new. Working at Christie's and seeing all different kinds of artwork and what today this new artist are bringing down to the world, you know, all these wonderful images is really phenomenal. Hei, Alan. Jeg har hatt det kjempegøy. Det jo det som poenget mitt. Nå ble bildene vist, og de skal jo vise sin måned. Dette jo bare en åpning. Det jo da jeg sender ut, og galleriet sender ut invitasjoner. Så det var jo tjåka fullt her. Jeg har det jo veldig gøy da. Jeg jo ekstremt privilegiert. Så det jo det. Jeg synes ikke det stort, altså. Men jeg lar meg ikke måle i antall salg. Hvis jeg skulle gjort det, så ville jeg skulle tida tilbake til februar 2008, hvor jeg ikke skjønte at ikke det stoppet. Det ble bare solgt. Så. Og det ble man nesten flau av og til. Så, it's a reality check. Og hvor scenarioet er New York. Oktober 11, 2008. I kveld så skal jeg gjøre det som de gjorde på Titanic, når båten gikk ned. Jeg skal åpne champagne og spille musikk, og se utover sjøen, mens golvet ble litt skjevt. Neida, men jeg er nok en født optimist, så jeg skal ut og ha det gøy med venner som er invitert fra hele verden, og som er ved siden av meg når jeg trenger dem. Og det ser jeg virkelig fram til.